Ofag hele sommeren på P3. Ofag med Ylvis på P3. Du hørte altså Snuk, Svett og Tårer med Snuk der, og nå er alt klart for UFO! Hei! Og her i Bergen er det i dag litt grått og trist, var det litt sånn, og det er Halloween-tørke på 3. uken nå. Helt klart. Men du har jo litt sånn et tillegg, Bård. Jeg har ikke spist i dag i det hele tatt, så for å være fit for fight så har jeg nå drukket ganske mye av en cola, sånn at sukkernivået mitt begynner å bli ganske høyt. Jeg er hyper, og Du er helt crazy. men det er helt passelig da. Sånn hva heter det? Fysiologisk. Nei, fysiologisk når du spiser ting. Ernæringsmessig. Fordi at da vil jeg jo akkurat begynne å dabbe av når sendingen er ferdig. Ja. Passer fint. Insulinet tar litt tid, og Insulinet tar litt tid å komme i gang. Skal vi velge en programleder? Det må vi gjøre. Og da gjør vi det via Klaus Sonstad-metoden. Stein, saks, papir. Vinneren blir programleder. Jeg tror ikke han sa noe om det, men det er noe greit. Ja, ja. Ok. 1, 2, hysj. Nei, nå gjorde jeg feil igjen i forhold til internasjonale faen. regler. Ja. Det skal komme på fjerde. Fjerde. 1, 2, 3, høst. Og der vant jeg. Jeg fikk saks, og Vegard fikk papir. Jeg er altså programleder i dag. Velkommen til det. Og vi gratulerer. Muse kommer her med Supermassive Black Hole. What a hole. This is Supermassive Black Hole. Supermassive Black Hole med Muse. Visste du at, jeg leste en artikkel, det visste du ikke, men du visste kanskje heller ikke at de holder på å fremstille svarte hull nå? Jo, De holder på å lage og drive og tøyse og tulle med det. Ja, det var noen voldsomme greier. Ja, de sender masse protoner og nøytroner i vilden sky, og når de krasjer så skal det bli et svart hull. Men de kan jo ikke måle det, fordi at hvis de har et måleinstrument i nærheten av det svarte hullet som skal måle det svarte hullet, så blir måleinstrumentet sugd inn i det svarte hullet. Så jeg vet ikke hva de skal oppnå. Når du nevner det, så holder jeg faktisk på med noe sånt i garasjen hjemme også, men jeg vil ikke snakke mer om det. Vanligvis ville det vært nerdete å snakke om, men det er lov, siden dette er et orienteringsfagprogram her på NRK P3. Vi kommer til å få besøk i dag, den første gjesten vi har hatt. Ja! Rett og slett, bortsett fra Grisevits-Tor da. Men han er jo på en måte mer et fast inventar på huset. Og det er rett og slett Julian Berntsen som skal komme. Ja. Et ordentlig voksent, godt stykke menneske. Han er en moden fyr. Moden fyr. Han skal komme inn her, vi skal spille litt sammen og alt mulig. Og det kommer også til å være litt sånn grunnlag for muligheter til å påvirke det. Vi skal spille en sang sammen, og vi har ikke bestemt hvilken enda. Vi har derimot bestemt hvilke instrumenter vi skal spille. Hva skal du spille? I dag har valget mitt falt på en ukulele. En ukulele. Hawaii sitt nasjonalinstrument. Ja, det er den typen gitar som Donald alltid har slengende på ryggen. Jeg kan Ganske liten sak. gi et lite eksempel. Spennende. Jeg har bestemt meg for gode gamle blokkfløyta. Og Julian hevder å ha tatt med seg en fiolin i dag. Vi skal ikke spille. Var det Tine, eller var det NRK? Oi, Det NRK. var- Jeg kan ikke si det på Det var Telenor. Nei, det kan Telenor. ikke vi si på NRK. Jo, det kan du si. Men vi skal spille altså helst en popsang. Så send inn forslag da, hvilken sang du har lyst til å høre på disse lame, men kommende instrumentene. Send inn SMS med kodeord OFAG til 1987, eventuelt en mail ofag@nrk.no. Her er Tine sin sang. Ok. Vinneren får selvfølgelig en t-skjorte sendt i posten. 1002 fantastiske facts. En spalte som bare blir fastere og fastere, i motsetning til min mor. Nei, unnskyld, mamma. Det beklager jeg. Men Jeg håper du ikke vet så godt. har du et tall? La oss komme oss videre her. Ja da, Et tall mellom 0 og 1003. 349 vel. 349. Det er jo et spennende tall i dag igjen, Ikke Vegard. snakk om min mor. Nei. 349. Ved et jordskred over krittgrunn i 1915 i Sør-England ble et helt jernbanespor flyttet over 150 meter. Skinnelegemet var nesten intakt. Kødder du? Skinnelegemet var nesten intakt. Jeg skjønte ikke helt denne. Nei, ikke jeg heller. Nei, ok, greit. 1002 fantastiske facts. Vi har altså en konkurranse gående. Julian Berntsen kommer på besøk. Vi skal spille musikk sammen. Vi har valgt våre instrumenter. Ukulele,
blokkfløyte og fele. Og send altså inn forslag til sang vi skal spille. Ordfag er kodeordet. Send det til 1987, eventuelt e-post ordfag@nrk.no. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Vi er klare. Er dere klare? Er det klare? Bjørn Western er som vanlig med oss og skal lære oss morse gjennom sommeren. Og i dag har vi kommet til E. Ja, det er dag nummer 5. Vi har kommet til bokstav nummer 5, og det er E. Det blir spennende. Bård, du har sett litt på E-en som fenomen. E-en som fenomen. Bokstaven E er altså den 5. bokstaven i det latinske alfabetet. På NATO-fonetisk uttales bokstaven som ekko. Echo. Ekko. Echo. I egyptisk hieroglyf-sammenheng så er vi nå kommet til en mann med hendene opp. Veldig populært i Egypt. Jeg kan vise det. Sånn. Nå skulle vi hatt webkamera, eller vevkamera som det heter. Protosemittisk og egyptisk hieroglyfisk er faktisk enige i dag. Vi er enige. Mann med hendene opp. Det er det som er utgangspunktet. Tegnspråket for E, det er en knyttneve, eventuelt fist. Og det er jo som mange andre bokstaver en vitamin. E-vitamin. Tocoferol, er det det han heter? Tocoferol, ja. Tocoferol, tror jeg han heter. Jeg tror det er den siste vitaminen vi får. Aller siste. Så kjenn litt ekstra godt på denne her. Den finnes i vegetabilske oljer, for eksempel nøtter, den type ting, og i fullkornmel, fisk og litt peanøttsmør. Sender du et brev til Canada med E i postkoden, ja, da kommer det til New Brunswick. Da er det kjempeflott. Mye nyttig informasjon da om E-en. I dag så blir det litt spesielt, dere. Jeg anbefaler folk å finne frem penn og papir. Vi skal nemlig ha en prøve. Bjørn Western har forberedt en liten prøve til oss som baserer seg på de bokstavene som vi har hatt hittil. Og etter neste sang så fyrer han i gang med den. Nå skal vi ha dagens nye bokstav. Ja, vi kjører i vei igjen. En E, den er lett. Den sier bare E. Altså, E-en, den sier, ja, husker du ikke, den er absolutt den letteste, ja, E. Ta 5 minutters pause, så starter vi igjen med fritt nummer 7. Ordfag på P3. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Western. Skal lære dere morse. Bib. Er dere klare? Vi hørte altså Serato med Drama Queen der. Og nå er det tid for prøve snart, Bård. Hei. Spent? Veldig spent. Føler du deg kompetent på de bokstavene vi har gått igjennom? Mer og mer kompetent, men jeg vet ikke, vi kan ta en repetisjon. Vi tar en kort repetisjon. Vi begynte med A-en. Den er grei. Tita. Den er jo så enkel. Den er veldig grei. Og så kom B-en. Bib. B-bib-bib. Den er litt vanskeligere. Vanskelig å få med seg alle de bibbene. Så kommer C-en. Seti. Seti. Og til slutt hadde vi i går D. Dedidid. Nei, nå gjorde du feil. Dedidid. Ja, det er litt vanskelig, litt sånn ulogisk oppbygg der med B-en som heter B-bib-bib, og D-en som heter D-did. Men det går nok greit. I dag hadde vi altså E. Nå skal Bjørn Western kjøre en liten prøve for oss. Dere venner dere til dette ordet prøve, og det hele er jo fantastisk enkelt. Jeg sender nå en gruppe, og de kommer nå. Vel, det var det. Ja, det var det. Det er ikke bare det da. Det går fort i svingene. Det går fort i svingene. Ikke vær redd. Vi skal ta og repetere og høre litt grann på den. Vi kan spille av selve prøven en gang til. Interessant. Her må altså folk bare slenge seg på. Ja, folk må bare slenge seg på, fordi at vi skal ikke holde dette skjult så veldig lenge. Vi skal, rett og slett etter neste sang, så skal vi avsløre hva det er. Vi skal spille prøven en gang til før vi går ut. Vi kan hinte litt grann om hva denne prøven sier. Det er 4 tegn,
Og ja, hva kan vi si? Det er bokstaver som vi har vært gjennom, selvfølgelig. Ja, og så er det bokstaver som har relevans til den neste sangen vi skal spille. Så det vi er inne i musikkverden her, altså. Spennende. Send inn ditt forslag på SMS til kodeord OFAG 1987, eventuelt til ofag@nrk.no, og du kan vinne en P3-T-skjorte i løpet av 2,3 minutter. Og her kommer prøven igjen. Ofag på P3. Men nå er det O-fag, og vi spilte for en liten stund siden en liten prøve i morsekursing, og Gud hjelpe meg så mye svar vi har fått inn. Må høre på prøven en gang. Vi må høre på prøven en gang til. Det var Rett og helt, slett. ja, skal vi si det hvordan det var? Det var tita, seti, dedi, seti. Og det er selvfølgelig AC/DC som er rett svar, og det kan vi si, mine damer og herrer, at når vi har fått inn masse SMS-er her, så har jo vi vært begeistret. Ja. Men når vi nå ser at man bruker morseteknologi til å formidle SMS-er, og det hagler inn Det hagler. bøtter og spann, Det kom sikkert 20. så er jeg så glad at jeg kan ikke sagt det. Vinneren ble Maria, hun var først. Og hun får seg en deilig P3-skjorte i pøsten. Maria, du er en favoritt. En knupp. Det var Shut up. Sorry. Det var altså AC/DC med Back in Black. Er så kul. Ja, fin. Og vi har fått besøk. Mine damer og herrer, tar vel imot Julian Bjørnson. Tusen takk. Det er helt rått å være her. Ja, det ser jeg. Du har et smil om munnen, og det kler din blå, nydelige flanellsgenser. Tusen takk. Velkommen skal du være. Så gøy. Du, vi har jo hatt konkurranse. Det har jo du hørt. Ja. Du har stått i kulissen og lusket mens Absolutt, vi har hatt absolutt. show. Yes. Og konkurransen har gått ut på at folk skal sende inn forslag til poplåt eller eventuell annen låt vi skal spille Ja. med våre instrumenter. Du har med felen. Jeg har med feil, ja. Og Skal jeg ta noen eksempler? Eller? ja, har vi fått inn noe? Vi har fått inn veldig mye gode forslag her. Nei, Bare så fortsett å sende inn til ofag på 1987 eller ofag@nrk.no. Vi har fått inn veldig mye forskjellig her. For eksempel Smoke on the Water med Deep Purple. Ok, vi kan teste Smoke on the Water. Det er datarock. Nei, det går fint, det. Ok, greit. Det er musikk. Jeg følte at jeg kom litt dårlig ut av det med blokkfløyten. Ja, men For nå var jeg klar, hør da. Ja. Oi. Men ok, det går greit. Ta en til da. En litt mer poppis. Gotta have a second chance. Ja, det er Toxic med Britney Spears. Ok. Ja, det er jo en blokkfløytelåt, det. Ja, ok. Ok. Spill du, Julia. 2, 3. Dette blir bare bedre og bedre. Jeg tipper nå går ratingen vår rett til værs. Enten så stagnerer bare SMS-markedet nå, eller får det en boom. Jeg tror du får en boom. Ja, jeg også. Og så fortsetter å sende inn. Så skikkelig gøy. Du må lære deg å snakke. Ja, men jeg er så begeistret for å spille blokkfløyte. Jeg har ikke gjort siden 8. klasse. Du er kjempeflink, Bård. Tusen takk, og Støtter du deg på det. kler felen. Thanks. Ofag på P3. Team Noi, eller Team Nau, eller Team Na. Med Njø. spennende navn i hvert fall. Mange alternativ. Loopholes her Du- på NRK P3. Programleder, Ja! kan jeg få slippe til litt? Ja, du kan slippe Jeg til. bare står her og leser gjennom de SMS-ene jeg har fått inn. Ja. Og veldig mye spennende. Mye som holder seg til det vi ber om. Mye som ikke gjør det. Å, ja. Nemlig det er noen som hengte seg opp i de der reklamesnuttene som vi sang. Å, ja, Telenor og innledningsvis. Tine og sånn. Og vil at vi skal spille rett og slett Brelett-reklame. Å ja. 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 Så jeg Men foreslår det gidder ikke å spille på blokkfløyte. Kult, Nei. da. Vi har en liten roteboks med instrumenter her, vet du. En forundringspakke. Eller da? OK. Er du klar? Ja. Ok. In a house.
Nok nå. Såpass. Unnskyld. Den var litt gøy. Julian, veldig hyggelig å ha deg her. Fantastisk hyggelig å være her. Godt å ha deg med i bunnen i Brelett-sangen, Ja. ikke minst. Du, for som vi har tenkt å spørre alle gjester, så spør vi liksom, kan dere forberede en lite foredrag, eventuelt om noe som vi ikke er vant med at de... Det er greit at det er sommer, liksom, og nå skal vi liksom slappe av. Men vi er på jobb, sant? Ja. Og dette er ordfag, orienteringsfag, det er populærvitenskap til folket. Julian Berntsen, har du et bidrag? Jeg har et bidrag. Jeg har flyttet i det siste, og i den anledningen så har jeg da søkt ned i det dypeste av mine litterære irrganger. Jeg har børstet støv av bøker i mitt indre og mitt ytre bibliotek. Den type ting. Yes. Kjør på. Her er et tema som lenge har vært forsømt av pressen i årevis. Temaet er kryptozoologi. Oi. Kjør debatt. Spennende. Nei, kryptozoologi det er altså da læren om ukjente dyrearter. Ja. Og ordet krypto stammer fra det greske ordet kryptos, som betyr gåtefullt, ukjent, hemmelig, og så videre. Kryptologene er opptatt av store ukjente dyrearter. Altså nålevende dinosaurer. Den slags type ting. Loch Ness-monsteret, vi har Celios-ormen. Vi har de, ja. Den har dere selv sett. Er de relaterte? De er relaterte og absolutt aktuelle i denne. Og Stendevatnet-ormen. Ja. Så det var ok å begynne å lese opp på dette. Så du kan si det sånn at alle har jo hørt om sjøormen i Loch Ness, og i Norge har vi Celios-ormen og den slags. Men i dag skal jeg fortelle om en skapning man hevder holder hus i det dypeste av Kongo. Og dere er jo begge født i Afrika, vokst opp der, nære bånd til dette landet. Snakker flytende og så videre. Så det er kanskje ikke noe overraskelse for dere. Men det har gått rykter om dette dyret i 200 år, og det skal være sett i store deler av Sentral-Afrika. I 80-81 dro man på en stor ekspedisjon for å finne dyret. En biokjemiker ved navn Roy McCall og noen venner begynte å hente inn øyevitneskildringer fra innfødte. Alle fortalte det samme, selv om de hadde bodd langt fra hverandre. Og alle beskrivelsene minnet om en sauropod, altså en dinosaur. Alle trodde var utdødd for 60 millioner år siden. Jeez. Så du kan si det sånn at denne finnes, og det er bare å ta turen til Afrika. De som er interessert i disse tingene, kryptozoologi, de kan gå inn på nettet og se på www.gust.st, eller som Geir Barstein her fortalte meg før i dag, hans far er nemlig en ivrig kryptozoolog, kryptomundo.com. Kjempeflott. Det var alt jeg hadde. Mine damer og herrer, det var altså et foredrag om kryptozoologi fortalt av Julian Berntsen. Tusen takk. Julian Berntsen, mener jeg. Unnskyld. Vi har fått inn masse gode forslag her fortsatt. Det er helt utrolig kult å se at det kommer så Ja. vanvittig mye bra. Liker du SMS-systemet vårt? Ja, elsker det. Ja, sånn er det for oss som jobber i radio, vet du. Skal ikke begynne da. En dag er du hooked. Spill Aqualung da, spill kursiv, trang fødsel. Altså. Se her da. Hva var det jeg så på her? Jo, MacGyver. Ok, Vi er jo litt sånn... Ok. Ok, vi er signet. Hei, og årsak til nyhendene. Klokka er 12:43, og mitt navn er Brynjar Kvam. Innombels. Sakningsskandaler i Jotunheimnaden tek nye vender. Det er rapporterer om stor usemje internt blant de 3 sakene. Det viser seg nemlig at sistemann hadde 16 fullada satellittelefoner med seg i sekken uten å varsle de 2 andre saknerne. Han skal også ha tatt med seg 3 telt, nødproviant for 3 måneder, GPS, en jetpack, 2 firehjulinger med full tank, 3 kasser nødbluss, 7 spesielt godt trente redningsarbeidere og et gjerde-selv-hovedredningssentral-kit i sekken sin. Dette er uholdbart, sier en av de 2 av de opprinnelige 3. Han er en wannabe-sakner, og det han driver med har ingenting med sakning å gjøre. De vurderer også å atsøke falskneren. Det er fredag, og du får Helgemagasinet
her på Nyhende. Helga er her, og folk flest flokker seg rundt graut, speke, dravle, kolle, kumle og kompe for å ta helga fatt i kulinarisnadens teiken. Men i ei lita bygd vel en times kjøring fra Kvam bor en gutt som har ei litt av en historie å berette. Per Aslan på 9 år var på vei til skolen og lød se seg nødsynt til å vente på bussen att med den tungt trafikkerte riksvegen, slik han gjør hver dag. Men akkurat denne dagen kom han på at mor hans Gunhild hadde glemt å lage suggebrødskolle, som er en kvamstradisjon og Per Aslans favorittåte. Han snudde seg for å attendevende til huset, og kort tid senere råka et vogntog krasje og krase ned hele busstoppet. Jeg har alltid like suggebrødskolle, men hadde aldri vunnet at kolla skulle redde meg fra å være brutalt lemlesta, kveistra og most opp i en tragisk liten blodpøl med sørgende bivånere og rettslige/emosjonelle konsekvenser, sier Per Aslan. Du hørte Nyhendnad, og ja, mitt navn er Brynjar Kvam. Dette er P3. Sissy Cowboys, så kom igjen. Flott utannonsert. Det var jo helt proff det, vel? På Ja. høyden med det beste i utlandet. Tomla opp ifra Geir Barsten som er produsent. Ja, men heter han Så kom igjen? Nei, men jeg kan jo slenge den inn så. Michael Jackson der med Så Beat It, og alle tenker hæ, har han skiftet navn til Så? Det må ikke være så prippen. Greit, sorry, unnskyld. Ok. Fredags. Vi har Julian Berntsen med oss fremdeles. Han er ikke gått eller blitt sur, men sitter pal med fela si. Ja, ja. Julian sitter med fela si og rocker og Nei. Men i alle fall så skal vi spille en sang. Det har vært konkurransen. Vi har kåret en vinner. Vi har fått så mye, og kanskje lese opp alt, for vi har bare en time til rådighet. Men ja, ta vinneren du, så tar vi det derfra. Ja, altså vedkommende har ikke skrevet noen navn, da, så jeg kan ikke si hvem det er. La oss kalle han for Gunnar. Vi sier Gunnar, eventuelt hvis det er en dame, Gunhild. Gunnar eller Gunhild har skrevet inn Billie Jean. Yes! Og det er en sang. Så du Men denne umiddelbar- sangen tenner vi på. Den tenner vi Så på. du responsen på meg og Julian der, på hver vår side? Digger det. Vi digger det. Greit. Her kommer Billie Jean, blokkfløyte, fele og ukulele. Og jeg spiller ukulele, og jeg begynner sangen. Ok. Her kommer Julian Berntsen and the O-Fags. You got She told me her name was Billie Jean, and she cost us in. And every ice with a dancing mass and ice creams and plans. With a man on the dance, shone around. And people always told me, be careful what you do. And no run breaking young girls' heart. Now they always told me, don't guess for love. And don't guess for me. Cause the life goes to hey, Billie Jean, not my love. And the sudden go, I am the one. The kid is not my son. Cause the kid is no, my son. Take it away. Jeg synes det gikk fint, jeg. Hvis det er noen der ute som sitter på noen platekontrakter og har lyst til å signe oss, så bare ta kontakt med ofag@nrk.no. Vi er ledige hele tiden. Book it. Book it. Ok, da er vi kommet til veis ende i denne suppen av en programsending. Og vi har nå kost oss. Ja, jeg er kos. Det er fredag, og sukkeret fra colaen jeg drakk i begynnelsen begynner å kick in. Kick in. Det var mye gøyere når Julian var med, så jeg slapp å være med deg alene. Enig. Jeg tror jeg skal begynne å være litt med deg, Julian. Veldig hyggelig å være her. Var det? Helt fantastisk. Sånn, syns du det var profesjonelt? Så vi profesjonelt ut? Å, veldig bra. På en skala fra 1 til 10. Kjempegreier. Ok. 1, 2, 3, kjempegreier. 4, 5, 6. Vi skal minne på at det finnes alt mulig slags greier man kan gjøre på Ikke si at du skal det, bare gjør det. Ja, jeg gjør det mens jeg sier at jeg skal det. Ok. Vi minner på at vi rett og slett kan gå inn på internett, nrk.no/ofag. Der finner du mye moro du kan gjøre, skrive det inn i skoledagbok. Det er veldig mange som har gjort det. Ja,
Keep it up coming, guys. Og så, etter oss nå etterpå, klokken 1, så kommer Radioresepsjonen, og de har rett og slett sånn P3-show live fra Kvart. Fra, hva det heter, Gravene? I Gravene. Skal de ha helt frem til i morgen, og det tror jeg er mye bra. Så kommer altså snart nyhetene med Simon Yseth, og musikken i dag var produsert av Jørgen Hegstad. Her var Geir Bastes, Julian Bersen, Vegard Ulsokker på Ulsokker. Takk for oss, ha det bra! Ordfag hele sommeren på P3. Ordfag med Ylvis på P3.